Da er vi inne hos giraffene. Giraffer. Der var de. Så det er giraffer. Og zebraer. Og dere kommer over her litt, så får dere se. Og den er veldig rar. Ok, da må vi se av det. Ja, men... Vi må lage kokos. Den er så rar, den er helt på jordet. Det spiser bæsj. Ja, det også. Ha det!